Nordmenns informasjonsbehov vedrørende covid-19 virker å være umettelig. Og da er det neimen godt at vi har vårt eget koronaorakel her til lands. Espen Rostrup Nakstad, kan du høre meg? Jeg hører deg godt. Ja da. Kjempemessig. Da setter vi bare i gang, sånn som vi pleier. Vi har jo snakket litt om dette før, Espen, når det kommer til tøymunnbind. Det er mange som syr egne, eller kjøper i ulike butikker. For eksempel Adidas har egne tøymunnbind nå. Men en leser spør her, er det mindre trygt å bruke tøymunnbind? Ja, for det første så kan man lese mye om dette med tøymunnbind på Folkehelseinstituttets hjemmesider, og det finnes også informasjon fra WHO, Verdens helseorganisasjon, om hvordan man kan sy dette på korrekt måte. Og det finnes internasjonale anbefalinger av hvordan man skal gjøre dette ut fra en sånn standard. Men spørsmålet ditt om hvor gode tøymunnbind er, vel, de er godt egnet ute i det offentlige rom. De er ikke like gode som disse kirurgiske munnbindene som man bruker på sykehus, og som man kan kjøpe på apotek og i butikker. Men de kirurgiske munnbindene, de er jo laget for å behandle syke pasienter på sykehus med nær kontakt. Mens ute i det offentlige rom, så er det jo poenget å stoppe disse små dråpene fra noen som hoster eller nyser, og forhindre at de kommer inn i nesa di. Og derfor så virker tøymunnbind sannsynligvis veldig godt for det formålet, når det ikke er til behandling av pasienter. Og filtrasjonseffekten antas å være sånn rundt 70%, mens for et kirurgisk munnbind som man kjøper på apotek, så er det over 90%. Men begge deler er egnet til å stoppe sånne dråper hvis folk hoster og nyser på litt avstand fra deg ute i det offentlige rom. Videre så står det her at har lest at syke personer ikke bør bruke det. Hvorfor ikke? Det er egentlig litt motsatt. Altså, du kan si en syk person som har luftveissymptomer og kanskje korona skal jo være hjemme. Da skal man ikke bevege seg ut på bussen eller på jobb eller på et kjøpesenter. Men munnbind virker best på de som er syke og smitteførende. For det forhindrer at hvis du hoster og nyser så kommer det ut på andre. Så munnbind er veldig effektivt til å forhindre smitte hvis du er syk. Og for eksempel hvis du da har korona og bor hjemme sammen med noen andre, så skal du isolere deg, det vil si at du skal være minst mulig i kontakt med de du bor sammen med, og helst bruke et eget bad hvis du har, og ikke sitte sammen med dem i sofaen. For de du bor sammen med, de er da i karantene fordi du selv er syk. Og det da å bruke et munnbind hvis du har korona, sånn at hvis du må gå på kjøkkenet til de andre, at du da har på deg et munnbind, så forhindrer du veldig effektivt å smitte andre som du bor sammen med. Så munnbind er godt egnet til å forhindre smitte fra en syk person. Da er det siste del av denne tøymunnbind-trilogien. Medisinske munnbind kaster man etter hvert bruk. Er det sånn at man må bytte ut tøymunnbind etter hver gang man bruker det, eller kan man bruke det samme flere ganger på en dag? Man kan bruke tøymunnbind flere ganger, men det er viktig å huske på at hvis det blir fuktig, eller begynner å tette seg, så bør man bruke et annet tøymunnbind. Og det kan nok være lurt å ha mer enn ett tøymunnbind, sånn at man kan bytte på, og sånn at man også kan vaske det tøymunnbindene av og til, for å holde de rene. Så det kan være et godt tips. Og når det gjelder disse engangsmunnbindene, så er grunnen til at man skal kaste dem etter bruk, er jo nettopp at de ofte blir litt fuktige og tetter seg etter hvert. Og det å ta på seg et fuktig, vått munnbind, som kanskje ikke har den samme filtrasjonsevnen, altså det tetter seg, sånn at luften kan lekke litt på siden av munnbindet for eksempel, det er ikke noe gunstig. Så derfor så er den type munnbind, det er engangsutstyr, det bør man kaste etter at man har brukt det, og så bør man ta på seg et nytt munnbind neste gang man kommer i en situasjon hvor man trenger det. Nettopp, vi går raskt videre. Vi over til jula, som selvfølgelig ekstremt mange er opptatt av. Når vil det være naturlig å ta en avgjørelse om restriksjoner i jula? Altså, hvor lang tid i forveien kan folk forvente svar på hvordan årets julefeiring blir?
Det som i hvert fall er sikkert, det er at å feire jul med de man vanligvis bor sammen med, det går helt fint. Og det blir omtrent som å spise middag hver dag ellers i hverdagen. Det kan man gjøre. Og så er spørsmålet hvor mange flere kan man invitere på juleselskap? Og det er klart at vi håper og tror at det skal være mulig å invitere for eksempel besteforeldre og andre hjem på jul, hvis man passer på at alle er friske, og hvis man har gode avstandsregler og god hygiene, så tror vi det vil gå bra. Men det er jo ikke sikkert, hvis vi skulle være så uheldige å få veldig mye mer smitte i Norge, at det å dra i store juleselskaper med mange slektninger for eksempel, er veldig lurt. Det blir det lettere å si noe om når vi nærmer oss midten av desember, fordi da håper vi jo at smittetallene har gått mye ned, og at vi kan begynne å leve mer normalt igjen. Men jeg tror nok det beste tipset er at man bør se dette an, i hvert fall inn til en uke før julaften, og se da hvordan smittetallene er, og hvilke råd som gjelder i den kommunen man bor i, om det er noen begrensninger der også. Og hvis smittetallene går nedover, og vi kan leve mer normalt, så går det også an å ha en mer normal jul, og det går også an å besøke andre enn bare å være sammen med de man bor sammen med til vanlig. Det var opplysende om jula, det. Hvordan er koronasituasjonen globalt nå? Med oversikten, kunnskapen du har, Espen, hvilke områder er du bekymret for nå? Altså hvilke land i Europa? Situasjonen globalt er jo at vi har jo veldig mye mer registrert smitte hver dag enn vi hadde i sommer. I sommer så lå det på kanskje 100-200 000 om dagen. Nå er det oppe i 600-700 000 bare av de som testes. Og antagelig så er det bare i Europa, i hvert fall en halv million hver dag som blir smittet. Kanskje er det mer, vi vet ikke helt sikkert. Men det som vi ser i Europa nå, det er at smitten har økt veldig de siste ukene i de aller fleste landene. Det har blitt ganske drastisk i mange land, hvor kapasiteten også i helsetjenesten har blitt truet. Men vi ser at de landene som innførte en lockdown for et par uker siden, for eksempel Storbritannia, Frankrike, til dels Spania, også Belgia har man innført veldig strenge tiltak, der ser vi at smitten har begynt å stabilisere seg på et høyt nivå. Det vil si at det går ikke like mye rett opp lenger. Det har flata litt ut, men det ligger fortsatt høyt, men det har flata ut litt grann. Og det er et tegn på at tiltakene i Europa begynner å virke. Og det vil mest sannsynlig om noen uker, så vil man mest sannsynlig kunne se en nedgang i smittetall i flere av de landene som har innført veldig sterke tiltak. I Norge så har vi jo et lavere smittenivå i utgangspunktet. Vi har ikke kommet like høyt opp som de andre. Og det betyr at de tiltakene vi har i Norge nå, som også er ganske strenge, men som ikke er noe full nedstengning av samfunnet, vi håper at de tiltakene er tilstrekkelige til at vi ser det samme i Norge nå om noen dager, at det blir flate ut, og at vi kanskje får en nedgang fra neste uke. Vi håper på det, men det gjør seg ikke selv. Vi er helt avhengig av at alle følger disse rådene, og at vi også passer ekstra godt på nå å være hjemme når vi er syke, og teste oss ved symptomer, og være ekstra flinke til å holde god avstand til andre nå, og begrense hvor mange vi er sammen med. Klarer vi det, så vil vi nok se det samme i Norge om ikke så mange dager, at det flater ut, og at det begynner å gå nedover etter hvert. Det er interessant at du nevner det, Espen, for neste spørsmål handler om nettopp Norge. Jeg ser at FHI i gårsdagens rapport fastslår som 100% sannsynlig at R-tallet er over 1, og estimerer at R på nasjonalt nivå nå ligger på 1,4. Jeg forstår det slik at dette er første gang på denne siden av sommeren at det er fastslått at R-tallet er over 1. Hva vil en R-verdi på 1,4 ha å si for utviklingen de neste ukene dersom smitten fortsetter å spre seg i det tempoet? Ja, dette reproduksjonstallet R, det er jo veldig interessant, fordi når det ligger over 1, så betyr det at én person smitter mer enn én annen. Og når vi ser på tallene i Norge den siste måneden, så er det ingen tvil om at det tallet har ligget over 1, fordi vi har jo i noen uker nesten hatt en dobling av antallet smittetilfeller i Norge. Det vil si at det er helt åpenbart at én person må smitte mer enn én til for at det skal vokse. Og det er veldig viktig å få dette tallet under igjen, da, fordi da avtar jo smitten igjen. Og når det gjelder da forskjellen på 1,1 og 1,2 og 1,3 og 1,4, så er den veldig stor. I Bergen så har man snakket om at den kanskje har vært på 1,6. Og det betyr, hvis man tar for gitt at man tar 5 dager fra du selv blir smittet,
til du smitter 1,6 andre, hvis vi tar det som en forutsetning, at det tar 5 dager, så betyr det at hvis det er 1000 syke personer i Bergen, og R-tallet er på 1,6 for alle de 1000 personene, så betyr det at etter 4 uker, så er det noe rundt 16 000 smittede, og ytterligere 4 uker senere, så kan det være nærmere 300 000 som er smittet, sånn matematisk sett. Så det viser da hvor fort denne kurven stiger, for den går jo ikke rett, sånn, i en rett linje oppover. Den svinger mer og mer oppover når R-tallet er over igjen. Det kaller vi eksponentiell vekst, det vil si at det øker mer og mer dag for dag. Og det er det som er så skummelt når det R-tallet ligger høyt, at økningen bare tiltar, sånn at kurven blir brattere og brattere, smitten stiger raskere og raskere. Og derfor så er det så veldig viktig å få det tallet under 1 igjen, for det er den eneste måten at smitten vil avta på, og at vi får færre smittetilfeller over tid. Du nevner jo Bergen her, Espen, men Oslo anslås vel også ha et R-tall på rundt 1,6 akkurat nå, men hvor dramatisk er det her da? Nei, du kan si at R-tallet er noe høyere i Oslo og Bergen, uten at jeg har finregnet på det. Det er høyere i de storbyregionene enn i mange mindre kommuner i distriktene. Men det totale R-tallet i Norge, hvis det da ligger over 1 med sikkerhet, sånn som FHI har beregnet, så betyr det at summen av smitte i Norge, den er økende uke for uke. Og det stemmer nok helt sikkert at det har vært sånn. Og dette R-tallet beregnes jo ut fra registreringer som går flere uker tilbake. Man bruker et ganske langt tidsintervall når man beregner det. Sånn at det betyr at vi nå over noen uker i Norge har hatt en situasjon hvor en person smitter mer enn en annen, helt åpenbart. Og det er regionale forskjeller, som du sier, på Oslo og Bergen og andre steder hvor det er mindre smitte. Men det er altså rundt 60-70 kommuner hvor det har vært økende smitte i disse siste ukene. Så det gjelder egentlig veldig store deler av landet vårt. Kan vi si noe med disse tallene som, eller i bakhodet da, kan vi si noe om hvordan dette påvirker kommende smittetall, men også sykehusinnleggelser? Ja, vi har jo også sett at sykehusinnleggelsen har økt ganske mye de siste måneden, halvannen måneden. Det er ikke så lenge siden etter sommerferien at det lå rundt 15 innlagte pasienter på sykehus. På det aller laveste i juli var det bare 3 personer i Norge innlagt med covid-19. Men så har det steget, og nå har det steget opp til ca. 100. Og på det meste i mars, i slutten av mars, april, så var det 324 personer innlagt på sykehus i Norge med covid-19. Det høres ikke veldig mye ut, men det er ganske ressurskrevende pasienter, og det er ganske stor belastning på de sykehusene som da sto i den situasjonen i mars. Men nå er vi altså oppe på 100. Det som gir oss litt trøst, det er at det tallet stiger ikke veldig fort oppover, sånn som det gjør i mange land. Hvis vi tar i Sverige for eksempel, så var det i forrige uke en økning av sykehusinnleggelser på 60% på en uke. Mens i Norge så har det ikke vært en økning på mer enn noen få prosent den siste uka. Sånn at dette med sykehustall følger vi veldig nøye med på, for det forteller oss mye om det stemmer det vi ser på smittetallene, om det er en sammenheng der, og det ser ut som at vi har effekt av tiltakene i Norge ved at smitteveksten og innleggelsesveksten har bremset litt opp, og så håper vi da utover denne uka og inn i neste uke at vi kan se at tiltakene også bidrar til at tallene begynner å reduseres. Det er det vi håper på. Ja, det er lov å håpe, Espen. Det gjør vi alle, åpenbart. Fem Apigo skriver, hva skal vi gjøre når vi bor i kollektiv med tanke på antall anbefalte gjester hjemme? En av oss står i risikogruppe. Det har blitt misforståelser i bokollektivet, fordi noen ikke er like forsiktig som den personen i risikogruppa. Hvis man bor i et bokollektiv, da er man i samme husstand. Det vil si, da er man i prinsippet nesten som en familie som bor under samme tak, og da må man forholde seg til de samme reglene og rådene. Det betyr for eksempel at hvis en i bokollektivet blir syk, så havner de andre i karantene. Og det betyr at hvis man skal invitere noen hjem, så bør man begrense det. Og rådet er jo ikke mer enn 5,
og det er jo da i tillegg til de som bor i bokollektivet. Men det viktigste her nå, det er å huske å begrense antallet man inviterer hjem til kollektiv eller til det stedet man bor, begrense det mest mulig. Det er det som betyr noe nå. Sånn at det å invitere venner på fest i bokollektivet, det er ikke noe god idé nå. Man bør begrense dette til et minimum, og så bør man huske på i bokollektivet at man tar hensyn til hverandre, prøver å holde avstand, særlig til den som er i risikogruppen, hvis det er noen som er det, og være ekstra påpasselig med at hvis man får symptomer, så bør man isolere seg og holde avstand til de andre man bor sammen med, og så bør man teste seg, og så bør man sørge for at de andre i bokollektivet da opprettholder karantene og er i karantene. Det var svar, godt svar, det er 5 av Pigo. Vi går videre til Vera Irene, som lurer på om det er noen miljøer der det er mer smitte. Ja, det er ulike miljøer, ulike regioner i Norge og ulike aldersgrupper som slår ulikt ut på statistikken. Og akkurat nå, når det gjelder alder, så er det de unge voksne og kanskje ikke minst ungdommene, de mellom 13 og 19 år, som nå har den største smitteøkningen og som er overrepresentert i forhold til hvor mange det er av dem i den aldersgruppen. Så det er et tydelig tegn til at ungdommer nå må være veldig obs, og at de passer på å ikke smitte hverandre og ikke smitte foreldrene sine eller besteforeldre eller andre. Og så ser vi at det er store forskjeller, at det er mer smitte i de største byene og byregionene, og vi ser også innad i byene at det er ulike forskjeller i ulike bydeler. Og akkurat nå så er det mest smitte i bydeler med minoritetsbefolkning, med stort innslag av det. Og så er det også vært mye smitte inn fra utlandet med personer som bor i utlandet, men som kommer til Norge for å arbeide, såkalt arbeidsreisende personer. Og der har det også vært veldig mye smitte de siste ukene. Og grunnen til at vi følger så nøye ned med på dette her, det er at det som er viktig fremover nå, det er jo å ha tiltak som begrenser denne smitten i de miljøene hvor det faktisk er mye smitte. Og derfor så har det jo blitt mye strengere regler nå, for eksempel på det å komme til landet for å jobbe. Da må du i 10 dagers karantene nå, uansett. Sånn at det har skjedd innskjerpinger her for å fange opp smitten og forhindre smittespredning i de miljøene og de aldersgruppene i Norge hvor det er mest smitte. Vi går videre til Henriette, som lurer på hva vet vi så langt om koronavaksinen? Vi vet ikke noe mye, så mye annet enn det man har sett på nyhetene, at noen av disse nå begynner å nærme seg sluttfasen av utprøving. Og det er flere typer vaksiner som har kommet ganske langt, og noen, sånn som her for et par dager siden, var ute og fortalte om foreløpige resultater. Men det som skjer her, det er jo at dette skal godkjennes på et tidspunkt av EU, av legemiddelbyrået i EU, eller det europeiske legemiddelbyrået. Og når noen av disse vaksinene da får en godkjenning på at de er trygge, og at de er effektive, og at de har fulgt alle retningslinjer for utprøving, da vil man kunne begynne å kjøpe disse og bruke dem i Europa, både EU og Norge. Og det er det vi vet, og det er mange ting som fortsatt kan skje, som kan forsinke ting. Vi vet ikke når dette vil bli godkjent, og vi vet heller ikke når man vil få produsert store nok volymer av doser, altså stort nok antall doser, til at vi kan drive mer vaksinering i Norge i større skala. Men EU har sagt at de ser for seg kanskje april er den måneden hvor dette virkelig kommer i gang, forhåpentligvis. Og så er det Folkehelseinstituttet i Norge som sitter og jobber med disse planene, hvem som skal få vaksine først, hvordan det skal distribueres, og hvordan gjennomføringen av vaksinasjonen skal skje. Det er det Folkehelseinstituttet i Norge som sitter og planlegger, og de er jo selvsagt avhengig av mer informasjon om hvilke vaksiner som kommer, før man kan detaljplanlegge dette helt nøyaktig. Vi er fortsatt på vaksineballen her. Anne Mai er på vaksineballen. Hun lurer på når vaksinen er tatt. Hvor lang tid tar det da før en regnes som immun? Det er et godt spørsmål, og det har vi ikke gode data på enda, men vanligvis så tar det noen dager og uker. Det blir litt som hvis du blir smittet av en sykdom, at det tar noen dager før immunforsvaret ditt begynner å reagere,
og begynner å produsere antistoffer, og du får det vi kaller en immunrespons, hvor kroppen rett og slett utvikler beskyttelse mot det viruset. Og det vil skje etter en vaksinasjon, og sannsynligvis så vil du i løpet av et par ukers tid ha utviklet ganske god immunitet, men nøyaktig hvor lang tid det tar, det er litt vanskelig å si, for det avhenger litt av hvilken type vaksine, og så avhenger det av om du trenger en eller to doser. For noen vaksiner, det husker jo alle som har vært barn, ikke sant? Når man får disse barnevaksinene, så holder det ikke med en dose, man må få påfyll senere for å få den beste effekten og immuniteten. Camilla skriver, det er forskjellige anbefalinger hos WHO og FHI når det gjelder å sy munnbind selv. Hvilke regler bør man forholde seg til i forhold til, eller med tanke på, stoffer, utforming og antall lag? Og det hun egentlig spør om er, skal vi rette oss etter WHO eller FHI når det kommer til å lage munnbind hjemme? Jeg synes man skal følge den informasjonen som står på Folkehelseinstituttets hjemmesider og ta utgangspunkt i det, for det er veldig godt hjemmearbeidet. Og det er skrevet på norsk, og det er veldig grundig gjort, sånn at jeg vil anbefale at man følger det i første omgang. Og så har Folkehelseinstituttet lenket da til andre hjemmesider og til andre informasjon, og de lenkene de kan man også bruke, selvsagt. Kort og konsist, Espen, vi går til Linda Elkelady. Kan min sønn som bor i Danmark komme hjem til jul? Må han i karantene i 10 dager før han kan reise ned igjen? Og det er jo litt ekstra bonus, er jo denne nye saken med disse minkoppdrettsfarmene i Danmark og en potensiell helt ny covid-19-variant derfra. Men spørsmålet er altså, må han i karantene 10 dager før han kan reise ned igjen, og kan han komme hjem til jul fra Danmark? Ja, alle som kommer fra utlandet nå, i land med mer enn 20 smittetilfeller per 100 000 innbyggere over 2 uker, og det er i prinsippet absolutt alle land det, som man kan reise til i utgangspunktet. Alle som kommer fra utlandet må da i karantene i 10 dager. Men hvis denne sønnen er student, så kan han ta karantene hjemme hos foreldrene, eller i en egen bolig hvis man har det, men hvis man eier det. Men andre som ikke er norske studenter, som bor i utlandet og ikke i Norge til vanlig, de må i 10 dagers karantene på et hotell, og kan ikke ta det hos venner eller bekjente. Så dette er ganske strengt, men hvis dette er en sønn av foreldre som bor i Norge, og som er student for eksempel, eller som er student, da kan han ta karantene hjemme, men hvis han ikke er student, hvis han bor i Danmark og jobber der, så omfattes han av de samme reglene som alle andre, at de må i 10 dagers karantene på hotell, med mindre de er bostedsregistrert i Norge, eller eier en bolig selv i Norge. Ronny Solbakken har 2 spørsmål. Hvor stor andel av smitteøkningen er en reell smitteøkning? Og hvor mye tilskriver du bedre rapportering? Det aller meste av smitteøkningen de siste månedene er reell, fordi vi har hatt den samme testaktiviteten lenge. Vi har testet sånn rundt 100 000 mennesker, litt mer og litt mindre, i flere måneder nå i Norge. Og vi ser at andelen som tester positivt av de 100 000 hver uke, den har økt litt den siste tiden også. Sånn at det er en reell økning, og så er det sannsynligvis også kanskje en liten økning da, eller det er en økning også i mørketallene, fordi vi fanger kanskje opp litt mindre enn halvparten av de som er reelt syke på testing, og den andre halvparten, eller vel så det, de har sannsynligvis like mye smitteøkning, men vi fanger ikke dem opp. Så det betyr at det er en reell økning i disse tallene, og det er jo dette som forklarer det du var inne på i sted, at dette R-tallet nå beregnes til å faktisk være over 1 i Norge, helt sikkert, inkludert usikkerhetsmargin, så er det, og det er fordi det er en reell økning. Ronny lurer også på hva som skjer om en person ankommer Norge fra utlandet og ikke har 5 000 kroner til å betale for karantenehotell. Ja, da vil det finnes ordninger for det som den kommunen som innkvarterer deg på hotellet har ansvaret for.
Og det kan være da at man kan etterbetale det, eller får en avdragsavtale eller et eller annet. Det er litt opp til de kommunene som har ansvaret for å gjennomføre dette her. Men det betyr ikke at man slipper karantenehotellet hvis ikke man er bostedsregistrert i Norge eller har egen bolig i Norge, så må man da bo på det hotellet uansett om man har penger til det eller ikke, og så må man finne løsninger på hvordan det skal betales. Det koster jo 500 kroner per døgn, så det er jo subsidiert av staten dette her, og staten dekker de utgiftene kommunene har til det. Men det finnes praktiske løsninger på det hvis man er i den situasjonen. Riktig, riktig. Espen, jeg vet at, eller det slår meg at du er en mann med en filofax så full som et vondt år, holdt på å si, så langt som et vondt år. Så vi skal runde her. Vi tar ett siste spørsmål som jeg ikke har sett før. Det kan være litt interessant for en del folk. Det er Lena Skadestammen Tapa som skriver dette. Hun lurer på: når man har barn som skal være annenhver helg hos den andre forelder, kan man fremdeles sende barnet som vanlig, men med forhåndsregler, det vil si munnbind og så videre. Finner ikke noe info om dette noe sted, med vennlig hilsen Lena. Ja. Ja da, man kan det. Og man kan, den type reiser er jo ikke underlagt de samme restriksjoner eller rådene som for alle andre. Fordi man anbefaler jo ikke unødvendige reiser i Norge. Men det å besøke foreldrene sine når man har delt samværsrett, for eksempel, det er en nødvendig reise. Så det kan man gjøre, og da kan man gjøre det på samme måte som før. Og så må man bare passe på da, å huske på dette med barn og munnbind, at de minste barna de skal ikke bruke munnbind uansett. Sånn at det kan man tenke på, men ellers er det ikke noe nytt om det. Og hvis man er skilt, for eksempel, og at en av foreldrene bor i Sverige, og man har delt omsorg for barna, eller en besøksavtale som gjør at barna skal kunne besøke begge foreldrene sine, da er man faktisk fritatt fra karanteneplikten i de tilfellene, hvis det er en formalisert fast samværsrett som man har. Ja, da fikk du den informasjonen, Lena, og alle andre som ville lure på det. Barnas rett til å, eller behov for å besøke begge foreldre hvis ikke de er sammen lenger, det trumfer mange av de ulike koronarestriksjonene vi har i dette landet nå. Jeg takker masse for tida di nok en gang, Espen. Det var oppklarende og opplysende greier. Fint det. Ha det godt. Ha det godt. Vi Dagbladet og i Dagbladet TV er selvfølgelig tilbake med siste nytt så fort vi har det om dette hersens koronaviruset.